at jeg kjenner hvor det er RPG. Du kommer til å aktivere et eller annet. Åh, jeg må faktisk gjøre som Spire sier. Ja. Ok da. Greit da, nerder. Jeg prøver bare å ha det gøy i dataspillet. Begge to bare begynner med ekla stegge grisider. Snilter opp hele dritt. Så klart! Du, jeg kalte dere nerder, og da bare går det ekla fight or flight til dere. Ja. Morsomt. Jeg vet det.